akkurat kjøpt meg en kopp kaffe. Det var veldig enkelt. Tappet med kort, som jeg alltid gjør når jeg kjøper varer. Nå skal vi bort og sjekke laderne, for det kan vi nok betale med kort der også. Bli med og se. Recharge har visst nok begynt med kortbetaling. Dette har jeg sett før. Stor, fin skjerm. Og her ser det ut som det en kortleser. Jeg skal prøve nå, se om vi får det til å fungere. Ladenummer. Jeg gjetter at det 3. Da tapper jeg mitt kort. Og kode. Kvittering på e-post er fantastisk. Var det enklere å betale sammen med andre metoder? Og da ser vi tipptopp, tommel opp. Bilen vil nå begynne å lade. Takk for at du valgte oss. Fantastisk. Den lader ikke, da. Den satt fast. Akkurat nå så vil jeg stoppe ladingen, for vi skal videre. Men jeg får ikke stoppe den. Etter jeg surret bort laderen en stund, så har vår fotograf skjønt at man må trykke her. Der avslutter en ladeøkt. Da tepper jeg samme kort som i sted. Ladeøkten din stopper nå. Ha en trygg reise. Takk, takk, James. Takk. Endelig fått utløst ladekabelen. Da har vi kløna litt og prøvd å sitte fram, men nå tror jeg at vi har skjønt hvordan logikken fungerer her. Det var ikke så intuitivt med en gang. Men som ser på skjermen her, så er det en valg mellom normal eller hurtiglader, raskere lader og lynlader. Velger den du skal ha. Velger CCS. Vi har ikke satt kontakten i bilen. Da setter vi den ned. Sånn. Og det er den korteste, må vi skjønne her. Vi tepper med kortet. Vi er veldig glad for kortpedaling. Da hørte vi et lite klikk fra laderen her. Det pleier å være et godt tegn. Skal vi se om vi har begynt å lade. Fantastisk. Kortbetaling. Akkurat som vi vil ha det. Veldig bra jobba, Recharge. Da har jeg fått lada og betalt med kort. Og det var nesten like lett som å kjøpe denne koppen med kaffe. Varm.